Ja, Patter Erik Varden, gratulerer med dagen. Takk, i like måte. Det Olsok I dag, og du har nettopp holdt Olsok-foredraget her inne I Menighetssalen I Trondheim. Hvordan synes du det var å holde Olsok-foredraget? Det var hyggelig først og fremst å bli innbudt, og jeg synes publikum viste stor utholdenhet. Foredraget hadde jo tittelen om Olavsarv I en avkristningstid, den Olsok-norske fordring. Og du spente jo vidt I foredraget, men for å spørre deg da rett ut, hva tenker du at vi I dag kan lære av Helge Olavs misjonsprosjekt? Først og fremst at det ikke var enkelt, at det ikke gikk fort. Det alltid så lett å idealisere fortiden. Og jo fjernere den jo enklere kan den synes. Men når vi leser kildene grundig, så ser vi hvor stor motstand Olav møtte, og også hvor betinget veldig mange nordmenns mottagelse av kristendommen var. At det var ikke bare vips noe som skjedde I løpet av noen få korte år, men at han sådde et frø som etterpå vokste og etter hvert bare frukt. Og dette har også satt sin preg på Norges identitet. Ja. Og på hvilken måte tenker du at Olavsarven setter sin preg på Norges identitet I dag? Altså Olav som person viser vel at det håp for oss alle. At han var et veldig et emne som Guds nåde virket på en måte, og det ser vi jo I sagan også I helgenvitane, hvordan han ble spikket og formet til han ble noe storartet og rent og vakkert. Og det tror jeg noe som har en dyp forankring I vårt selvbilde som nordmenn. Det noe litt grovt og naturnært I det urnorske, men at det også kan reises til en veldig høy åndelig potens. Det det som ligger I begrepet den Olsok-norske fordring? Det et begrep fra dikteren Olav Aukrust? Ja, jeg stjålte det fra Aukrust, som utviklet det som et kategorisk begrep. Han så på norsk identitet som utgjort av tre forskjellige aspekter. Det lokalnorske, det bygdenorske, det landsnorske og det olsoknorske som man så som det universale og det oppadstrebende. Hvis man tenker liksom politisk på disse begrepene, kan vi bevege oss et litt farlig farvann I Olavs tradisjon I forhold til noen nasjonalisme? Det alltid farlig hvis man idealiserer det nasjonale, men det derfor det at Olav som sådan ikke man ser I ham en utvikling, ikke et ideal som sådan. Og som jeg nevnte I foredraget, så tror jeg nettopp det derfor kirken har en veldig viktig misjon, en kulturell misjon, fordi troen gir et perspektiv oppad og utad som redder kulturen fra å bli et verktøy for bare en billig og en brutal sjåvinisme. Men I forlengelse av det, hva tenker du vårt kall I dag da, I forlengelse av Olavs tradisjonen? Å være trofaste.